Halla, ja. I dag står vi i Markeveien. Og Markeveien 1 er det som ligger rett bak oss. Og her holdt i mange år Bergen Telefonkompani, eller kompagni som det heter på fint til. Det var de som faktisk innførte telefonen til Bergen. Og jeg hadde lyst til å fortelle den historien, for at oppe hos oss på Universitetsbiblioteket så har vi et kjempestort materiale knyttet akkurat til dette selskapet. Ja, den lille bruksanvisningen og hvordan man bruker en telefon må jo jeg få lov å lese, for den er jo egentlig bare helt kostelig. En telefonsamtale innledes og avsluttes på følgende måte. Før en telefon løftes av gaffel eller kroken, trykkes 3 ganger fast og langsomt på knappen, eller den på de magnetisk-elektriske apparater anbrakte sveiv dreies hurtig omkring 3 ganger. Telefonen løftes derefter av kroken, settes tett i øret, og svar «Hallo» avventes fra sentralstasjonen. Telefonen er egentlig et ganske nytt redskap i verden, for å si det sånn. Til rundt 1880 kunne man for eksempel i Norge og i Bergen kun kommunisere over avstander gjennom morsetelegram. Først i 1881 så ble byens første telefonsentral og selskapet Bergens Telefonkompani AS stiftet. Opprettelsen av telefonkompaniet var inspirert av hendelser ute i den store verden. Vi kjenner jo alle til Alexander Graham Bell, som er tillagt oppfinnelsen for telefonen og fikk patent på den i USA i 1876. Og det var jo veldig mange land som ivret etter å få tak i denne oppfinnelsen hjem til sitt land, selvfølgelig. I Bergen ble initiativtaker Jens Hopstock, men han fikk fort med seg flere andre. Det er jo, når en abonnent oppringes, svares ikke med ringing, men telefonen føres straks til øret. Hopstock hadde et møte med Bell i 1877 og fikk rett til å drive agentur for et Bell-selskap i Norge under navnet Bergen Telefonkompani. Flere gikk etter hvert i kompaniskap med Hopstock under agenturnavnet Bergens Telefonselskap. I mars 1881 ble det gjennom avisene oppmuntret til aksjetegning. 20. juni 1881 så ble det holdt generalforsamling på børsen, og dette regnes som telefonselskapets stiftelsesdag. Først holdt selskapet til i kjøpmann Emil Petersens eiendom på hjørnet mellom Strandgaten og Torget. Det var imidlertid vanskelig i starten å få tak i alt det tekniske materialet som trengtes, og den reelle telefondriften kom første gang 17. februar dette året. Vi har forskjellige abonnementsbøker. Her er fortegnelse over telefonabonnentene i 1882. Fine navn her, Juveler Hammer og Fabrikkeier Schumann. Og her er enda flere ulike abonnentslister. Det er artige ting. Dette er jo egentlig ganske spennende lokalhistoriske ting som folk kan ha glede av å vite om at det eksisterer her på spesialsamlingene. Telefonen ble fort populær. I 1883 hadde selskapet 333 abonnenter. Bare noen år etter, i 1887, var antallet vokst til 1814. I 1911 så var det, tro det eller, så mange som 3566 abonnenter i Bergen. Og det ble også fort trukket linjer ut av bykjernen i mange retninger. De fikk tillatelse da til å trekke linjer 60 kilometer utover fra Bergen i 1883. Og artig ting som jeg synes, de første telefonkioskene, det ble anlagt 2 telefonapparater, en på bradbenken og en på triangel til såkalt avbenyttelse for publikum. Det er artig. Så lenge har vi hatt telefonkiosker. I våre dager er de jo vekk igjen. Vel, da selskapet startet opp i 1882 var det mulig å ringe mellom 7 om morgenen og 9 om kvelden, men allerede september samme år så ble det 24/7 service. Bemanningen økte egentlig ganske raskt. For en liten stokk i oppstarten i 82 så var det i 1896 22 funksjonære arbeidere og hele 11 fast ansatte telefondamer.
Her har vi da et lite reglement. Dette gir jo da abonnentene retningslinjer for kostnadene knyttet til telefonien. Blant annet måtte jo da abonnentene betale for vedlikehold av materiell og ledninger. Ettersyn derimot var gratis dersom telefoneieren bodde mindre enn 4 kilometer fra telefonsentralen. Reglementet avsluttes dessuten med en oppfordring til brukeren om å ikke bruke upassende tale til de som satt på stasjonen, eller til kundene som ringes opp. Og selskapet vil jo heller ikke ha noe av utidige oppringinger om natten. Vi snakker om telefondamer, for det var damer som satt og betjente disse tingene. På grunn av dette så ble jo fort lokalene små, og de skiftet da relativt hyppig sted for å drive virksomheten. I 1887 holdt de til på Torgallmenningen 15. I 1896 så utvidet de også inn i nabobygget. I 1908 tok de i bruk lokaler i Veiten 1-3, og i 1915 overtok de Markeveien 1. Dette brant jo da selvfølgelig året etter. Men ganske raskt så ble dette bygget gjenreist. Allerede i 1918 så stod det ferdig restaurert. Arbeidsforholdene var nok ikke de beste for disse som arbeidet med å montere telefon. Vi leser flere ganger at arbeiderne faller gjennom taket på byggene de er satt for å montere telefonlinjene på. Og det er også gjentatte ganger mistanker om at montørene er innbruddstyver. Det er nok ikke en ubegrunnet mistanke, for det er flere ganger vi hører om at innbruddstyvene utgir seg for å være telefonmontører. Så derfor, allerede i 1884 blir det derfor bestemt at selskapet sine ansatte skal gå med egne merker i huen som viser at de kommer fra telefonkompaniet. Ja, vi har jo skjønt også at det var ikke bare å få telefon. Det følte jo en del litt sånne merkelige ting med. For å snakke telefon har jo på en måte litt med nye typer med skikker å gjøre. Blant annet så leser du at kvinnene skyndte seg å pynte seg på hår og ordne seg før de skulle snakke i telefon, for de måtte ta seg bra ut. Eller menn, dette er jo en annen tid, som kommer på til legen fordi at etter de har snakket i telefonen, så bukket de og stanget hodet rett i telefonen. Så det er jo ganske mange interessante ting som skjer, så for oss er helt i en annen verden, men ja. Dessuten så skal man ikke bruke telefon under tordenvær. Dette synes jeg hører, sånn som gamle folk har sagt til meg en gang i tiden. Eldre enn meg, altså. Og, selv om telefonen kom for å bli, var Bergen Telefonkompanis virksomhet snart over. Alt i 1945 løp selskapets konsesjon ut. Omstendelige forhandlinger omkring statlig eierskap startet derfor opp, og 1. januar 1947 ble kompaniet offisielt overtatt av staten og Telegrafverket. Avskjedsfesten for de 210 ansatte var nå egentlig holdt for lenge siden, allerede i november 1946. Og mange av de tidligere ansatte fikk da nye jobber i Nera og i Televerket.